Hei igjen. Her kommer en video til om lønn. Denne gang med hvor vi ser på hvordan man regner når man har prosenttrekk. Vi skal rett og slett gjøre oppgave 7-16 fra boka. Og det ser slik ut. Det er en kar som heter Hans Hammer. Han er snekker. Han tjener 250 kroner i timen, har et tillegg på 20% for kveld, 40% for lørdager. Skattetrekket hans er 32%, sant? Ikke noe sånn tabelltrekk her. Så da er det bare å sette det opp ryddig og oversiktlig på denne måten. Lønn på dagtid er 250 kroner ganger 30 timer. Man jobber 30 timer dagtid, står det i oppgaven. Kveldstid så jobber han. Hvor mange timer blir det? 6 timer. Og da må vi gange med vekstfaktor 1,2, fordi det er 100% pluss 20%, så vi får vekstfaktor 1,2. På lørdager, han jobber 4 timer på lørdager, så da blir det en stykke 4 ganger 250 gange 1,4, altså 140%. Når man gjør dette i boka, så er det smart å ha en kolonne hvor man rett og slett skriver et regnestykke, sånn at det viser at du skjønner at regnestykket ser slik ut. I Excel så trenger vi ikke det, for her ligger jo kodene inne i systemet. Totalen hans, den regner vi jo da ut ved å ta og plusse de sammen. Han tjener 10.700 kroner denne uka. Og av det så skal han betale 32% skatt, så da blir det 10.700 gange prosentfaktor 0,32, altså 32%. Utbetalt denne måneden så får han 10.700 minus 3.424, altså 7.276 kroner.